Folkens, har du sett så vakkert? Det er nydelig! Klokka 11 på kvelden. Fredag kveld. Jeg har vært ute med bellebåt. Og det var en nydelig kveld. Og vet du hvor rart? Vulgataen begynte i kveld. Følg med. Se hva som skjedde. Nydelig. Vi ses i et vann der, deg, vi, vet du. Der tok den. Nydelig. Deilig. Oi. Deilig. Det er Bullegata, altså. Det er så deilig. Det var det, Hegge. Kom da. Skal du få leve? Ja, du skal få leve. Den er min. Ja da! Nydelig ørret! Det er den første Vulgata-ørretten i år. Har du sett så vakkert? Har du sett? Bye bye! Yes! Der! Men den er moro, det er moro. Kom da. Den var fin. Oi. Der. Nydelig øret. Der. Deilig. Den var fin. Oi. Nydelig. Kom da. Den er sin. Oi, kom da, skal du få leve. Se på den. Oi, nei, han vil ikke hoven. Kom da. Der, ja. Nydelig. Har du sett så vakker fisk?